To blemmer der som jeg gjerne skulle vært foruten. Begge mot Bodø-Glimt. Da er det selvfølgelig ikke noe gøy å være fotballspiller. Man ønsker jo å egentlig grave seg litt ned, og man føler at man svikter liksom lagkamerater, klubben, byen. Og man syns det er litt flaut, da. Magnar, er det ferietid? Ah, ikke helt ennå. Sesongen er over, men vi holder det gående noen uker etter sesongen. Så vi har vel 2 uker igjen å trene, og så er det skikkelig ferie. 2022-sesongen, det ble 8.-plass. Hvor fornøyd er gruppa og du? Sånn passe fornøyd. Det kunne vært mye bedre, og så kunne det vært mye dårligere. Men etter de 8 strake så syns jeg vi skal være veldig fornøyd med høsten og hvordan vi heva oss. Og ja, at det ble en 8.-plass til slutt, er greit. Selv om vi hadde sikte på 6.-plassen der, og da hadde det vært en veldig god sesong. Men vi skal være noenlunde fornøyd sånn sesongen ble. Ny sesong, nytt trenerteam. Hvordan var den omstillinga for deg og for gruppa? Den omstillinga var egentlig ganske stor, egentlig for hele klubben, tror jeg. Det kom jo noe helt nytt egentlig enn hva Sarpsborg har vært vant med. Det har vært mye trøkk og tæl og høyt press og sånne type ting som har vært fokus. Så har vi prøvd på det også i år, men det har vært mye mer ballbesittende og mer spillende type fotball, da, at vi skal lede fotballkamper og liksom være det dominerende laget. Så det har vært litt omstilling, men jeg syns vi har tatt store steg. Vi skal snakke litt mer om det etterpå, men i løpet av året så har du faktisk klatra til en 6.-plass på adelskalenderen vår. 180 matcher, det er ikke verst, Magnar? Nei, som jeg har sagt tidligere, at man begynner å bli en aldrende mann, så det er jo hyggelige tall, det. Og jeg håper at det skal bli mange, mange flere. Ny spillestil, det fører jo med seg noe. En periode er sånn, så den 8-kampersrekka da, starta for så vidt litt før det òg, men jeg vet ikke åssen det var å være spiller da. Men når man leser media og følger med litt, så opplever man et trykk rundt at det blir gjort enkle feil, tabber. Hvordan var det å være en del av det den gang? Nei, selvfølgelig. Det er ikke noe moro. Man føler jo veldig på det, og det ødelegger på en måte ukene litt når man taper. Og spesielt for meg selv også, hadde to blemmer der som jeg gjerne skulle vært foruten. Begge mot Bodø-Glimt. Og den første var vel også den første i tapsrekka der, på Aspmyra, hvor jeg ja, gjør en feilpasning og det blir mål imot. Og da er det selvfølgelig ikke noe gøy å være fotballspiller. Man ønsker jo å egentlig grave seg litt ned, og man føler at man svikter liksom lagkamerater, klubben, byen. Og man syns det er litt flaut, da, men så må man prøve å liksom gå i seg sjæl og jobbe med seg mentalt, og liksom underveis i kampen prøve å heller bidra til at det her kan vi snu. Men selvfølgelig, i etterkant så er det ikke noe gøy. Det er tøft mentalt, og jeg føler i hvert fall veldig på det at jeg svikter lagkamerater og klubben. I den perioden der, da, også det mot Bodø-Glimt, det blir litt sånn, egentlig et litt bilde på det. På 0-0 så stiger du til vers på en corner her hjemme på stadion. Header på innsida av stolpen. Da kan vi ta ledelsen. Istedenfor så avslutter du matchen med en pasning som jo ble debattert etterpå og skrevet om i media. Den tabba du sjøl da snakker om. Å gå på butikken og være Magnar i Sarpsborg, blir det mye snakk, eller oppsøker folk deg, eller? Ja, det har vært noe, men akkurat de situasjonene der har ikke blitt tatt opp så mye. Men jeg føler mest på det å skuffe lagkamerater. Jeg blir veldig skuffa over meg sjæl. Så er det én ting jeg syns er sint, eller trist, er at jeg blir ikke sint, jeg blir så voldsomt skuffa, liksom. Og jeg skulle gjerne ønske at jeg heller kunne liksom fått blåst ut og hatt det på den måten. Når det gjelder butikk og liksom møte folk og sånn, så er det selvfølgelig, man prøver å gå med hodet heva, men Sarpe-folka har vært relativt greie. Det har vært noen ganger hvor jeg har hatt noen diskusjoner på butikken og sånn, men det tar jeg gjerne. Så lenge folk oppfører seg ok, så er jeg ok tilbake òg. Som vi har sagt, at det her er noe vi snakka om før vi satte oss ned nå. Det er litt kult å belyse ting fra den andre sida blant òg. Og det som da var veldig morsomt, var jo høsten til Magnar Rødegård, som da ble ved siden av Anders Hagelskjær, for et comeback i en sesong òg?
Ja, det er jo litt det. Det har vært mye opp og ned for laget, og så har det vært opp og ned for meg òg. Jeg startet jo liksom første seriekamp med å få meg en skade. Sleit vel med kroppen en god periode etter det, og så får man seg noen smeller i kamper hvor jeg egentlig føler at jeg spiller bra, men så går det på sånn konsentrasjonssvikt eller hva det er for noe. Det er ikke lett å si, men så kommer man inn igjen og får sjansen, og så klarer man å heve seg og få vist seg fra den. Ja, den sida man ønsker å vise, da. Og da er det selvfølgelig litt morsommere å være fotballspiller, og man veit liksom hva man har vært igjennom og hva som ligger bak. Så høsten var veldig morsomt helt til jeg fikk en andredels scoring og en strekk der. Men gutta presterte bra etter jeg gikk ut òg, så det var en morsom høst, og det var godt å få vise at vi er et godt lag. Hva var høydepunktet ditt i løpet av åra? Er det et øyeblikk du ser tilbake på og husker bedre enn andre? Nei, nå har jeg jo årets mål, da, men det hadde jeg egentlig glemt før du tok det opp. Det må vel, for min del, så må det vel bli høsten sånn sett under ett. Det å levere flere gode prestasjoner etter hverandre, det er noe jeg setter pris på. Og den høsten, den har jo skapt en ny optimisme i byen. Hva er det som blir viktig for klubben, som du ser det nå, inn mot 2023 for å kunne bygge det videre? Nei, det er som du sier, å bygge videre på det som har vært bra i år. Og så skal man se litt på hva var de små forskjellene fra vi tapte 8 til vi ikke tapte på 9 kamper eller 10 kamper eller hva det var for noe. Det er veldig små marginer fra å vinne og til å tape i Eliteserien. Så vi må se på liksom det som har vært bra, og så må vi fortsette med det. Og så skal vi luke bort noen små feil. For det er veldig små marginer fra at vi hadde vært oppe på en femteplass, liksom. Hva er det som skjer der da, når du snur? Er det noe gruppa tar tak i, eller ja? Vi prøvde jo hele tida underveis, og vi prata mye sammen. Vi har en mentaltrener. Prater jo med trenerne også. Vi skulle være veldig tro mot spillestilen vår. Det følte jeg vi var også. Så er det litt sjukt at det blir 8 kamper med tap. Det var mange kamper med små marginer og sånne ting. Men så blir vi kanskje spiller kanskje på litt mindre risiko et par kamper der, og så plutselig vinner vi de to. Og så får man litt selvtillit, og da ser det liksom ut som det er litt enklere igjen. Så ja, kanskje litt mindre risiko i hodene våre når vi går utpå. Uten at det kanskje var det, liksom. Men det er litt mindsettet som er når man går ut i kamp. Helt ny spillestil, et år har gått. Hvor sterk har du troa på at det her skal bli enda bedre i 2023? Det er jeg egentlig veldig sterk i troa på. Det tar som regel litt tid når det er nytt trenerteam og ny spillestil. Nå har vi fått en hel sesong sammen, så jeg gleder meg til å starte opp i 2023 og få en god oppkjøring og bare peise på videre. Så jeg tror vi har noe godt i vente. Så er det jo større kontinuitet også i troppen nå enn det faktisk har vært på noen år. Mange av dem som har vært med i år, er med videre på kontrakter. Hva gjør det for gruppa og dynamikken her? Det tror jeg er vanvittig viktig for gruppa. Vi er en fin kompisgjeng på en måte som ønsker å blø litt for hverandre. Og det er veldig viktig. I tillegg så tror jeg det er viktig for trenerne òg, når de har en såpass krevende spillestil, at de fleste er kjent med hvordan vi ønsker å gjøre det. Og kjenner hverandre godt, da, og veit godfoten til hverandre. Så jeg tror det er veldig positivt at vi har en gjeng som har vært der nå over lengre tid.